Hva er det som skiller Romega fra andre omega-3-tilskudd på markedet? Jo, Romega-kapslene inneholder en helt naturlig oljeemulsjon som kan blandes med vann. Dette i motsetning til mange andre oljer. Og dette bidrar til at fettsyrene tas opp i kroppen på en effektiv og god måte, og kroppen kan dermed enkelt dra nytte av de sunne fettsyrene du får fra Romega.